Petroleumstilsynet arrangerte et åpent møte mellom partene i næringen for å diskutere sikkerhetsåret 2015 og utfordringene som virksomheten står overfor i tid og fremover. Debatten dreide seg spesielt om ett viktig spørsmål. Er sikkerheten ved et veiskille? Svaret jeg får er ja. Står sikkerheten ved et veiskille? Jeg vil si nei. Nå stiller vi spørsmålet om vi står ved et veiskille når det gjelder sikkerheten. Rett og slett ut fra det at det er små indikasjoner på at det er endringer som skjer. Vi har lagt bak oss et år med mange hendelser, en alvorlig dødsulykke. Vi ser samtidig at det er så store endringer som skjer i næringen. De skjer så raskt. Og det å forstå konsekvensen av dette, og sørge for at det ikke det skal gå ut over sikkerhet og arbeidsmiljø, det er vesentlig. Jeg må bare si at for oss som arbeidstagere, så finnes det ingen grunn til at man skal klare, jeg bruker ordet klare, å bli drept på jobb i Nordsjøen, i boligkvarteret. Så her ser vi veldig frem til granskningen og ser hva som kommer frem, hvordan dette kunne skje. Men jeg vil bare si at uansett hvordan indikatorene peker nå når vi legger frem RNNP i april, så hverken kan eller skal vi være fornøyd så lenge vi har dødsulykker i vår virksomhet. Det er flere og flere som begynner både å stille spørsmålet og ikke minst sette litt svar bak spørsmålet selv og oppfatter at nå er vi, pendelen har gått for langt. Og så lenge det er flere av oss og flere som merker dette, samtidig så får jo også bedriftene, de har jo nå kommet opp i en uro når det gjelder med kostnadsoverskridelser og alt er blitt for dyrt. Vi har nevnt to eksempler, dokumentasjon og risikoanalyser, hvor vi mener at det er fullt mulig å få til effektivisering, få til bedre prosesser, få til kostnadskutt, samtidig som man faktisk forbedrer sikkerhet og arbeidsmiljø innenfor disse områdene. Ja, nei, forenkling i seg selv mener jeg bidrar til god sikkerhet, fordi at enklere organisasjon, enklere arbeidsprosesser, enklere tekniske løsninger, de vil bidra til bedre sikkerhet, det er jeg helt sikker på. Det som var ok i går, er ikke ok i morgen. Det er jo det som er noe utfordring om, marginen er der ikke. Vi kommer fra en industri som var bygget på rigger for vekst. Vi bygde hele industrien opp rundt rigging for vekst. Nå må vi rigge oss for margindrift. Og det er en helt annen måte vi må tenke på, sett i forhold til hvordan vi da skal jobbe over hele fjøla. Altså mitt svar er at i utgangspunktet nei, fordi at vi må fortsette en forbedring av sikkerhet hele veien fremover. Skal vi på en måte både kunne drive effektivt, drive lønnsomt og gjøre oss fortjent til det. Men det vil jo kunne stå ved et veiskille hvis ikke vi tar de rette valgene. Hvis ikke vi bruker pengene våre rett, hvis ikke vi gjør det rette vedlikeholdet, og sørger for at vi også har, du kan si, en risikovurdering som er god i forhold til hvordan vi driver virksomheten vår. Er du bekymret? Jeg er begynnende bekymret for at det er mange ting på en gang, og at det skjer så fort. Det er noen signaler som gjør at det er grunn til å stille spørsmål.